Ja. Det har faktisk jeg. Så jeg har da en student, og har de tre siste årene hatt en student. Så når jeg skal ut og reise, så går jeg til studenten min, som er brukerstyrt assistent, og så blir han med meg på reise. Sånn som nå skal jeg av sted og holde et foredrag på den transport- og logistikkonferansen på Gardermoen den 21. oktober. Da skal jeg til Gardermoen og holde foredrag. Så da har jeg en brukerstyrt assistent, så da får jeg være med. Får dekke reisen opp og ned og være min ledsager på veien og høre mitt foredrag. Og så reiser jeg laget meg tilbake igjen og dekker seg nå. Og det kom midt i regjeringskonferansen, så før har det vært at jeg har fått en bevilgning, det er ikke noe stort beløp, men bevilgning hvert kvartal på å lønne en student som er min, funksjonsassistent, som hjelper meg på reisa. Nå har jeg da fått krav på det. Så nå er det ikke lenger sånn at jeg venter om pengene kommer, nå kan jeg kreve de gjennom dette vedtaket. Og så er det ikke noe dyr ordning, for det er ikke så mange som er så funksjonshemma som trenger funksjonsassistent og er i jobb. Så det er en relativt billig ordning. Så det var rart at den forrige regjeringen ikke allerede gjorde det. Så det var en gratis gevinst. Da er vi siste time. Ikke dårlig at dere holder ut. Sant? Kommer alltid de gode tipsene som blir eksamensoppgaven. Det kommer alltid til de som holder ut siste timen. Sant? Da var vi kommet oss til dynamikken som driver desentraliserte private markeder. Ja, sant? Og det var tre faktorer. Ikke sant? Det første var konkurransen driver frem den mest kostnadseffektive måten å gjøre det på. Er du ikke kostnadseffektiv, så overlever du ikke i konkurransemarkedet. Det gjelder det godsmarkedet dere ser på. Er du ikke kostnadseffektiv, så overlever du ikke i markedet. For de må produsere mest kostnadseffektivt for å overleve. Prisene driver frem markedslikevekten på kort sikt, sånn at du får pris lik marginalkost, som er driveren på det som er markedslikevekt på kort sikt med gitt antall bedrifter. Og driveren på lang sikt, det er at genereres det for mye makt med at noen bedrifter tjener penger, så er driveren på lang sikt free entry. Stadig flere bedrifter etablerer seg, og da elimineres renprofitten. Ikke sant? Så de tre driverne driver da frem dette langsiktige likevektspunktet som er vist her, med tilbud og etterspørsel i desentraliserte markeder, som i langsiktig likevekt produserer transport på den billigste måten i det omfanget som akkurat og at er det samfunnsøkonomiske riktige omfanget med at du maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Det var storyen før pausen. Tre drivere som må være oppfylt for at dette skal gå bra. Da går vi litt tilbake og så skal vi se litt på forutsetningene. Og så tar du neste, lenger ut. Den har vi vært innom. Da var vi innom
disse kritiske forutsetningene. For hvis det er sånn at disse forutsetningene er oppfylt, så klarer vi i rimelig grad å få frem den markedsløsningen. Og da er det sånn at vi realiserer det transportøkonomiske optimum. Men hvorfor er da ikke dette oppfylt? Da begynner vi med forutsetning nummer én. Må ha mange aktører og fri etableringsrett. Tror dere vi har det i alle markedene? Hvor mange er det som konkurrerer når en for eksempel skal ut med anbudskonkurranse på kortbanenettet? Det er det mange av mine studenter som har satt meg gjennom tidene. Anbudskonkurranse på kortbanenettet har av en eller annen grunn, der har vi møtt mange tidligere studenter. Hvor mange er det som konkurrerer, tror dere? Kortbanenettet er flyplassene. Det er alle de flyplassene som ikke tilhører de flyplassene eller de selskapene flyplassene. Kortbanenettet er der hvor du har anbudskonkurranse. For ingen flyselskaper driver uten tilskudd. Så alle de stedene hvor du har tilskudd, der lager du anbudskonkurranse. Hvor mange tror dere konkurrerer? En og kanskje en og annen utlending av og til, men Widerøe har nesten alt. Det er nesten alt. Den studenten som sitter nå med anbudskonkurransen her på byene våre på buss, alle skal ut i anbudskonkurranse. Hvor mange tror dere som melder seg? To eller tre. Når vi skal ha anbudskonkurranse på ferger, hvor mange melder seg? To eller tre. Så hvis dere leste innledningskapitlet på den engelske læreboka McCarthy, så fra USA, så sier da den transportøkonomiske innledningsbiten, oppsummeringen der, at et av de største problemene i transportsektoren helt generelt, det er konsentrasjon i markedet mot stadig færre aktører, sånn at du mister effektiv konkurranse med at det blir færre aktører. Og fri etableringsrett, tror dere det er lett i forhold til Widerøe? Konkurranse mot Widerøe? Hvorfor ikke? Du må kjøpe fly. Når anbudskonkurransen utlyses, så skjer det sånn at i god tid i forveien så kommer alle relevante ruter og legges ut i anbudskonkurranse, og så kan alle flyselskap konkurrere. Den som vinner er den som tilfredsstiller kravene på kvalitet til lavest pris. Den vinner. Men hovedhindringen på etablering, det er at du må investere i fly. Og i dette tilfellet så må du investere i fly som er nokså spesielt egnet på akkurat denne typen kortbanenett. Så det er relativt korte striper. Ja. Og da må du ha sterk motor. Og hvis det skal være høy kvalitet på flyene, så må flyene være store med sterk motor, og da er det ikke så mange sånn å lise. Ja. Må du ikke investere en del i mennesker og kunnskap også? Og så må du alltid hyre inn piloter
så må du hyre inn de som skal betjene flyet. Så kan du kjøpe det meste på handling, og du kan kjøpe det meste av tjenester i fungerende markeder, men det å hyre inn personell er også selvfølgelig et problem hvis det er knapphet. Men den største hindringen på å etablere seg, det er den høye engangskostnaden på å kjøpe fly. Spesifikke fly. Så det er det første problemet. Det er at du får lett konsentrasjon om færre aktører, og så er det ikke så lett å håndheve fri etableringsrett. Det er noen som har kjøpt videre, den risikoen de da løper, er selvfølgelig når de betaler 500 millioner for å kjøpe dem, så løper de den risikoen. Vil de fortsatt vinne anbudskonkurransene? Og sannsynligheten er relativt stor for at det er vanskelig å komme inn på deres ene marked. Det har det vært i lang tid. Så hvis det er mangel på konkurranse på tilbudssiden, så mister vi noe av dynamikken på kostnadseffektivitet, og så mister vi noe av dynamikken på å presse ned prisene til et minimum. Forutsetning nummer 4. Aktørene er godt informert. Tror dere den er oppfylt? Er det alltid god informasjon, sånn at du vet kvalitet og vet hvem som har best tilbud? Det er nok kanskje ikke der hvor svikten er størst, for informasjonen er sånn at det er lett å skaffe til veie prisinformasjon, og det er oftest rimelig greit å vite hva kvalitet du kjøper. Det er på en måte noe du lærer av erfaring. Så etter hvert så er nok transportsektoren sånn at det er rimelig god informasjon om pris og om kvalitet. Men det er ja. Og på gods er også prisinformasjonen rimelig god, ikke sant? Der er det mange godsbedrifter som konkurrerer mot hverandre. Så kan du hete Schenker, eller du kan være Bring, eller du kan, ikke sant, være etablert i godsmarkedet. Og da tilbyr du lett et kvalitetsnavn. Så skal du konkurrere på pris, og da vil prisinformasjonen også være relativt synlig i markedet som etablerte priser. Der vil også være anbudskonkurranse som kan dominere en del av markedene, og da er det sånn at her er det kanskje mange nok aktører til at konkurransen fungerer rimelig greit. Transporttjenesten er rimelig homogene, er de det? Er flytjenesten rimelig homogene? Ja. Dere bryr dere ikke om dere reiser med Widerøe eller SAS når dere skal til Oslo? Bare det er billigst. Er det noen måter selskapene forsøker å differensiere og forsøker å på en måte knytte til seg lojale kunder? Bonusprogram. Hvordan virker de? Nei, du får poeng for å reise, så kan du reise gratis for de poengene hvis du reiser masse med deg. Ja. Selskapet da. Ja. Og hva gjør det?
knytter deg til det selskapet du har begynt å bruke. Og hva betyr det for prisen? Nei, prisen må jo bli dyrere. Da kan man skru opp prisen. Da må jo ta inn igjen den gratis turen du får da. Ja. Er det noen her som har bonuskort? En har. Hva farge er det? Gullkort eller sølv? Det er et vanlig bonuskort for SAS. En vanlig bonuskort for SAS? Ja. Og det er også sånn at jo mer du reiser, jo flere poeng. Ja. Og før disse bonuskortene ble avskaffet, så hadde SAS, og den gang båten var der, et vanvittig fortrinn med bonuskort. For den gangen så var jeg også en av de som reiste hyppig på 90-tallet. Så jeg hadde såkalt gullkort. Og det varte ganske lenge at jeg fikk lov å operere med forskjellige farger. De som reiste aller lengst fikk gullkort. De som reiste litt mindre fikk sølv. Og så var det det uten farge. Og hvis du hadde fått gullkort, så var det sånn at når jeg ringte for å bestille fly, hvis flyet var fullt, så fikk jeg en plass. For da var det sånn, da overbukket de bare flyet, hvis du hadde gullkort. Så da bare fortrengte du en annen, da fikk du alltid en plass, så det var ikke køer. Og så hadde de på Gardermoen en flott sånn, et flott lounge-rom. Så alle de timene da alle sitter og venter, så går alle de med gullkort opp på loungen. Og der er det gratis vin, måltider og alle aviser. Så derved ble du bundet til at du ble vant til å gå i loungen. Og så var det sånn at når du bygget opp bonuspoeng, så kunne alle i familien få lov å bruke bonuspoengene. Og da var det sånn at alle de reisene jeg hadde var alltid betalt av folk utenfra. For det var reiser på seminarer og ekspertutvalg, så jeg reiste i alle fall to ganger i uka minst. Så jeg hadde kanskje 100 reiser med fly i året, nesten. Da ble det mye bonusreiser. Da var jeg populær pappa. For jeg hadde 3 døtre. Og da fikk de selvfølgelig alle bonuspoengene mine. For jeg orket ikke reise med. Så kunne de reise hvor de ville. Ja. På mine bonuspoeng, så var det betalt av staten. Ikke sant? Og i 2004, så ble da den ordningen avviklet. Og den ordningen førte selvfølgelig til at alle som reiste med gullkort, og hvis du fikk gullkort, ikke sant, så var det jo sånn at det var kjekt å reise med SAS da. For da fikk jo alle døtrene mine reise til hvor de ville i verden, ikke sant. Fordi at da bygget du opp bonuspoeng, som noen syntes det var gøy å ha. Ja. Men da skjer også selvfølgelig det perverse, at hvis jeg kommer på flyplassen, og så spør hun på flyplassen, ønsker du å reise med rabatt? Og så betaler selvfølgelig oppdragsgiver ute. Og så vet jeg at hvis jeg reiser på full pris, så får jeg flere bonuspoeng. Skal jeg da svare ja eller nei? Så da lager du et insentivsystem som er sånn at den som reiste med gullkort, den ønsker ikke å reise billig. For reiste du billig, så fikk du mindre gratis reiser. Så derved så svekkes priskonkurransen. Og når priskonkurransen svekkes, så øker jo prisene. Så derved så blir det mindre priskonkurranse med bonuskort. Og så får du det som er ikke lenger homogene produkter. For da markerer da det selskapet som har fanget det i bonuskort, med at det er differensiert, for hver reise med det selskapet gir tilgang til at
Du står ikke i kø. Ja. Du får alltid billett. Du sitter på loungen. Du får gratis billett og bonus. Ja, sant? Og derved så er du lojal kunde og ikke lenger prispresset. Ja. Og nå har den bonusgreia kommet tilbake. For EU krevde at også vi skulle gjeninnføre bonuskort. Men heldigvis så er det sånn nå at alle som jobber i staten får ikke bruke de gratisreisene selv. Så vi kan ikke lenger sende de videre til familiemedlemmer. Dette var et slags frunsegode den gangen eksisterte, og opphever litt av dette med at produktene er homogene. Det markedet dere opererer i, med den oppgaven dere skriver, er det når dere ser på konkurranseflaten mellom båt og bil, er det homogene produkter? Hvorfor er ikke det homogent? Hvis dere nå skal tenke på de som har kommet i gang med oppgaven sin. Så du sammenligner litt forskjellige goder. Det som er det samme, det er et gods skal transporteres fra A til B. Ja. Så det er det samme. Så du ønsker å levere det fra A til B. Og den prisen fra A til B er den prisen du konkurrerer med. Men så har du noen kvalitetsfordeler med bil, fordi at frekvensen er bedre. Det går fortere fra og til. Det er ingen omlastning. Regulariteten regnes som litt bedre. Og også sikkerheten for godset litt bedre. Så det betyr at det markedet dere ser på, det er homogent i den forstand at du transporterer fra A til B og prisen teller. Men fordi at bil tilbyr med noe høyere kvalitet, så må båt være x kroner billigere for å kompensere for høyere kvalitet. Så du må allerede da i forhold til båtløsningen kunne velge å underby fordi at det tar lengre tid. Du har dårlig frekvens. Så det du må tilby er da en lavere pris som er konkurransedyktig mot et konkurrerende transportmiddel med noe høyere kvalitet. Så her er det både homogenitet i den forstand at du skal få A til B, men forskjell i innhold, kvalitet i den forstand at det ene tilbyr med høyere kvalitet, og da må den andre for å være konkurransedyktig tilby det til en lavere pris, for å kompensere for kvalitetsulempen. Det siste kule punktet, er det oppfylt? Når vi da var gjennom kostnadsbegrepet, så håndterte vi alle kostnader som det du betaler for i markedet. Du kjøper da drivstoff, du betaler lønninger, du betaler leie, du betaler på investeringer, renter, avdrag, nedskrivinger. Så du har alle kostnadene forbundet med transporten. Men er det sånn i transportsammenheng at for å vurdere velferd er det noen kostnader som ikke alltid er med?
Og da er vi over i det tema som er bolk nummer tre, nummer fire, og det er eksterne virkninger, som vi skal komme tilbake til. Og det er da sånn at klima og klimaavgiftene, der dekker du ikke alle kostnadene på utslipp av klimagasser. Og som dere da fulgte med på forrige fredag, så kom da klimapanelets rapport. Og den forteller nå det litt tragiske, at denne eksterne kostnaden, som er klimabelastningen, den er vi nå så innelåst i at det såkalte togradersmålet, det greier vi ikke å nå. Hva gjør vi da? Som alle transportøkonomer skal lære, så forsøker vi å internalisere de eksterne virkningene i kostnadene. Og det betyr at klimaavgiftene, de vokser nå frem i transportsektoren, for det er to sektorer som er de aller tyngste i forhold til klimaproblemet. Det ene er produksjon av elektrisitet og det vanvittige forbruket av kull på elektrisitetsproduksjon. Det er driver nummer én i klimaproblemet. Det er driver klart nummer én, kull og kullfabrikk. Men driver nummer to, det er faktisk transportsektoren. Som betyr at i forhold til det nederste punktet, transportsektoren er den som står for 25-30% av klimabelastningen, og er en av de sektorene som vil møte da klimaproblematikken i tida fremover, med det at drivstoff vil relativt sett måtte bli litt høyere. Det lærer vi i bolk 4, at vi utvider da kostnadsbegrepet til å integrere miljø, klima, ulykker, køer, alt det vi kaller for eksterne virkninger, slik at vi skaper oss da et videre kostnadsbegrep. Og så holder vi fast på at fortsatt kommer optimum til å bli at pris skal være lik marginalkost, men nå med et videre kostnadsbegrep, som vi kommer tilbake til. Så det vi da ser, det er at jo, vi har en klar trend i retning av å deregulere transportmarkedet for å finne frem til effektiv løsning av transportmarkedet ved hjelp av desentraliserte markeder. Det er trenden all over the world i shipping, på landjorda, gods, persontransport, fly, ferger, buss, bil. Alle de markedene bærer preg av å være desentraliserte konkurransemarkeder, hvor vi forsøker å drive frem effektive markeder for å oppnå effektivitetsbegrepet, sånn som vi har definert det i dag. Men så kommer del 2. Mange av de som har gjennomført transport, logistikkutdannelser eller økonomer, havner i transportbedrifter. Men så er det faktisk også mange som går inn i den typen offentlige institusjoner som står som regulatorer av transport. Det er noen som har ansvar for anbudskonkurransen, og det er noen som har ansvar for å sørge for at rammebetingelsene utvikler seg dit hen at vi oppnår effektivitet i vår definisjon av effektivitet. Neste.
så er det de punktene som nå blir neste tema. Vi har mange monopoler, og monopollignende markeder med markedsmakt. Hva gjør vi da? Hva gjør vi da? Vi har også naturlig monopol, hvor vi har stordriftsfordeler. Hva gjør vi da? Vi har mange markeder med eksterne virkninger. Hva gjør vi da? Og vi har delmarkeder og markeder med mangel på full informasjon. Og så er òg deler av transportmarkedet sånn at vi ikke alltid gjennom frie markeder godtar inntektsfordelingen, hvor vi av og til griper inn i transportmarkedene for å tilgodese lavinntektsgruppene. Da oppstår typen behov for ulike reguleringer. Og andre markedsformer, de to første kulepunktene, er det det skal handle om i de neste eller neste forelesning. Og da begynner vi med, sånn at dere skal få den helt enkle versjonen på, hvis vi står overfor et godsmarked, som er det dere håndterer, med en region som har 6 selskaper av ulike shippingselskap som konkurrerer så fillene fyker om brukernes gunst. Sett at vi står overfor et selskap som er 6 shippingselskaper. Dette var eksamensoppgave for en del år siden. 6 selskaper som konkurrerer så fillene fyker. De har da en etterspørselsfunksjon rettet mot seg. Og så har alle bedriftene en tilbudskurve som representerer markedets tilbudskurve. Og da ser dere rett bak hodet mitt. Det er markedet som var eksamensoppgaven det året. Da er det en etterspørselskurve, ser dere den? Så er det en tilbudskurve, ser dere den? Og det er da etterspørsels- og tilbudskurven for et konkret case som var et godsmarked nordpå, ut fra Bodø, på et gitt tidspunkt hvor det var 6 aktører. Hvis de konkurrerer seg imellom, hvor blir markedsløsningen da? Kan dere gi meg navnet på den bokstaven, eller den bokstaven i alfabetet, som gir markedsløsningen når det er 6 shippingselskaper på godsmarkedet? De konkurrerer så fillene fyker. De har en etterspørselskurve, en tilbudskurve, og da fungerer dette markedet ut ifra konkurranseprinsippet med tilbud lik etterspørsel. Hva blir da markedsløsningen? Da er vi i punktet C. Hvorfor det? Og enhver pris over det gir overskuddstilbud, prispressen herover, og enhver pris under gir overskuddsetterspørsel og prispress oppover. Ja. Så når aktørene da konkurrerer, så denne kurven var da oppgitt, bare med navn tall på, en lineær etterspørselskurve og en rimelig lineær tilbudskurve. Da finner du punktet C. Så sitter de 6 aktørene, så finner de ut, nå er vi lei av å konkurrere så fillene fyker. Vi slår oss sammen.
så fusionerer alle seks. Og så sier de, nå opererer vi som et monopol. Mens før, så var det i price takers. Så opererer du som et monopol. Når du er price taker, så tar du som enkeltaktør, er du bedrift nummer 4, så oppfatter du prisen som gitt, og da konkurrerer du frem til det markedskurset ser. Når det er blitt én enhet, de kontrollerer hele markedet, så må de hele tiden skjele til, hvis vi øker prisen, så mister vi transportører. Hvorfor det? Da går du over til vei. Så vi må hele tiden kjenne etterspørselskurven, så beveger vi oss oppover fra C langs etterspørselskurven, og så beveger vi oss oppover og oppover. Og hvor langt opp tror du vi skal gå? Punkt B. Hæ? Til punkt B i grafen. Hvorfor det? Nei, du kan ikke ta mer betalt da når du styrer prisen selv. Da styrer du prisen opp til punkt B. Hva er volumet da? Når du må være langs etterspørselskurven, hvor mye selger de da? Eksempel. Fordi at du går opp i pris, så mister du noe til bil. Da ender du opp med at du produserer mindre. Ja? Eksempel. Til høyere pris. Hvordan kan jeg vite at akkurat det er den riktige prisen når jeg maksimerer profitten? Ja, ja. Så går du opp helt til du finner det volumet hvor grenseinntekten er lik grensekostnaden. Ser du da at jeg har tegnet, jeg har laget en formel som begynner med etterspørselskurven. P er lik A minus B av X. Ja. Det er da skjæringspunktet A, ja, med P-aksen. Og B er da helningen, brattheten på kurven. Ja. Under der så har jeg da tegnet, eller skrevet inntekten. Inntekten I er pris gange transportert mengde. Da er det pris per tonnkilometer gange antall tonnkilometer X. Ja. Det er da lik A minus BX parentesslutt ganget med X. Ja. Det er da inntekten. Da setter jeg inn for etterspørselskurven. Og så ser dere at jeg har derivert den. Og deriverer den, det er å finne grenseinntekten. Den deriverte av den kurven som er AX minus BX i A-en. Det er å ta den deriverte av AX, det er A, minus den deriverte av BX i A-en, det er 2BX. Da har dere grenseinntektskurven, ser dere? Den starter i samme punktet som etterspørselskurven. Den starter i A, og så er den dobbelt så bratt. I stedet for BX, så er det 2BX. Så den er dobbelt så bratt. Så det er alltid lett å tegne den, og nesten alle klarte å tegne den når de hadde eksamen. Ser dere hvorfor da XM er det riktige volumet? Ser dere hvor den grenseinntektskurven skjærer grensekostnadskurven? Ja. Og der hvor grenseinntekten er lik grensekostnaden, der har du riktig volym. Og så tar du bare det volumet opp på etterspørselskurven, så finner du prisen PM. Da har du, når du har slått sammen fra seks aktører,
som konkurrerte etter fri konkurransebetingelser, så har du slått deg sammen til én aktør som ter seg som monopolist, maksimerer profitten med en lineær etterspørselfunksjon. Da produserer du der hvor grenseinntekt er lik grensekost. Alle gjør det da. Hvem taper her, og hvem vinner? Produsentene vinner. Hvem er samfunnet? Det er da vareeierne som opplever at prisene har gått opp. Noen har gått over til bil, for det er blitt dyrere. Noen er fortsatt igjen her, men de betaler da høyere pris. Så da har du fått et tap fra vareeierne, og den gevinsten har da de som fusjonerte og gikk fra 6 til 1 hentet inn som økt overskudd. Da får du brudd med det vi lærte de to foregående timene, med at nå er prisen lavere, høyere, volumet er lavere, og jeg får et samfunnsøkonomisk tap. Og hva er det samfunnsøkonomiske tapet? Dødvekstapet er den trekanten ABC. Det er ABC. Og hvorfor det? Den er ikke med lenger. Den er verken din konsumenterskudd. Og hvorfor er dette et tap? Nei. Men hvorfor kaller vi det i forhold til velferdsteorien som et tap? Når du går hele veien fra volumet XF, der er den marginale betalingsvilligheten akkurat lik grensekost. I punktet XM så er den marginale betalingsvilligheten mye høyere enn grensekostnaden. Og det arealet, det uttrykker da for alle de enhetene, summen av alle enhetene, hvor den marginale betalingsvilligheten, nytten, er høyere enn marginalkostnaden. Og tapet er da sånn at du produserer ikke de mengdene hvor det er billigere å produsere enn betalingsvilligheten i markedet. Så markedsmakten her fjerner da den der gylne regelen at vi maksimerte det samfunnsøkonomiske overskuddet. Nå har vi da fått en trekant som er et samfunnsøkonomisk tap som følge av fusjon med å gå fra 6 som konkurrerer til 1 som ter seg som monopolist. Da har dere vært gode og holdt ut helt ennå. Bra. Da er vi slutt.